Bare en halv times kjøretur fra Lillehammer ligger idylliske Skeikampen og Nordens høyest beliggende golfbane. Helt opp til 850 meter over havet. Vi skal kikke på noen av de mest interessante hullene. Det starter forholdsvis mykt med et par trehull på det første hullet. Men etter hvert så står utfordringene i kø, og banens signaturhull, det er det sjette hullet, et par femhull. Her har vi Skeikampen i bakgrunnen. Her kan man ta ekspressheisen opp til toppen. Det tar 4 minutter, både om sommeren og om vinteren. Green ligger meget idyllisk plassert ute i vannet, og noen vil kanskje påstå at droppesonen ved Green er det mest brukte stedet på hele golfbanen. Går vi videre til hull nummer 7, så er det et par firehull som faktisk går an å drive på utslaget 245 meter. Det er jo slike utfordringer som mange av oss setter pris på. Det er i det hele tatt en utfordrende bane. Her er vi på det 9. hullet. Også det er et par femhull der det er vann i spill når vi nærmer oss green. En stor og ondulert green møter oss der. Det 10. hullet, da er vi over på back nine, som var egentlig den originale banen på Skeikampen, som bestod av 9 hull i sin tid, og da er vi litt lavere ned i terrenget. Her er vi ca. 750 meter over havet. Så har vi velkjente låvehullet, det 13. Også det er et par firehull med utfordringer i kø når vi nærmer oss green. Det 17. hullet er et par trehull. Det ligger rett ved siden av det mange kjenner som Vikingland, eller vannhullet som det også kalles på golfbanen. Thon Hotel Skeikampen har veldig gunstige hotellpakker, så sjekk ut for priser.